Vet du hva? Nå skal vi begeistre deg med fysikk og kjemiforskning. Så nå skal vi se hva det er. Neida, vi skal ha det gøy. Nei, ikke så vi steller med matematikk, fysikk, kjemi. I dag så har vi forberedt cirka en time med fysikk og en time med kjemi. Og skal vi avslutte med noe smell. Det var ikke så langt. Det var fotoboksen. Har dere klar til å flytte i dag? Ok, er dere klar? Ja, hei.